God morgen. Klokka straks ni. Vi oppe. Petter. Mikkel skal få frokost og klæ på seg og sånne ting. Og så skal vi hente Pia, og så skal vi hente mamma, og så skal vi til Sverige. Men mamma, tror du kanskje blir mye folk I dag? Det tross alt dagen før skjærtorsdag. Og tydeligvis så var det noen filer over den nye brua som var stengt og sånne ting. Så det kan bli litt kø. Vi håper jo å krysse fingrene for at det ikke blir det, men... Vi får se. Så skal jeg få pakka I dag, fordi at det har jeg fortsatt ikke gjort. Det ikke sånn kjempemye vi skal ha med, egentlig. Vi reiser jo ganske tidlig I morgen. Og så skal jeg koke flasker, vi skal ordne litt her hjemme. Mye å gjøre. Ikke mye å gjøre, kanskje, men nok å gjøre. God morgen. Jeg sitter I senga og spiser frokost. Jeg spiser bare litt rødt kjeks med ost på. For jeg hadde helt glemt å ta opp brødskiver fra fryseren I går, så... Jeg rekker ikke å spise det I dag, så da tok vi litt rødt kjeks. Håret mitt tørka faktisk ikke sånn veldig gærent I går. Jeg tror jeg åpen til å la det lufttørke flere ganger. Nå har det jo blitt litt sånn roligere på grunn av jeg ligger med det med hestehale I natt. Men det ble faktisk ikke så ille I går, så kanskje jeg skal la det lufttørke litt oftere. Ikke imot det. Selvfølgelig, det kommer helt sikkert å tørke annerledes neste gang, men det... Sånn det bare. Vi skal reise og gå til Sverige sånn I ti-tiden. Da kommer Guru og henter meg. Dagens antrekk den... Jeg vet ikke hva jeg skal kalle det her. Tunika. Genserkjole. Who knows? Som jeg kjøpt på... Zalando. Savanna hadde jeg tenkt å si noe, men det jo den... ikke det den butikken som ligger på Mossporten, ja. Samme svart tights. Satt opp håret fordi at det var litt elektrisk. Det kan hende jeg tar den rett på, men... og så skal jeg ha på meg den grønne kåpa mi fra Fretex. Jakka på. Jeg har også med meg veska mi fra Newcastle, som den veska jeg bruker for øyeblikket. Jeg og Guru har snakket om at vi kanskje skal ha og ta en oppdatert hva vi har I veska-video. Jeg tror det I juni vi snakket om. Vi pleier alltid å ha det på sommeren, så vi tenkte vi skulle ha det... I år også, og da kommer Gud ut og ha veska si, men også hva å ha med I stellebaggen til Mikkel. When I call up to say I'm in town, I get an ocean. We both walk the same ground, been traveling all over, searching far and away, for a sign to lead me straight. We walk together. Streets of our home, it's been forever, a long time that I've been gone. Vi ferdig med å handle maten. Vi bare stoppet et siste sted før vi skal kjøre hjemover. Mikkel sitter ved siden av her og prater og tygger på teppet sitt. Guru og mamma har bare løpt inn på stenemat for å sjekke om de har noe lam. Det var godt å sitte på tommeren, vet du. Han så snill å ha med å gjøre. Altså, nå har han sovet, men vi har vært og handlet maten og sånn, så det har jo ikke vært noe problem. Vi klare til å sette snuta hjemover? Vi ser det at det veldig greit at vi dro tidlig I dag, for at nå sto det kø inn I Strømstad når vi kjørte ut og sånn. Så jeg tror det kommer til å bli bare mer og mer folk utover dagen nå. Guru hikker bare litt. Den her kanskje litt svær. Nytt. Og så sokker. Det litt sånn tjukke ullsokker. Ja, det jeg lagt frem så jeg skal ha med til meg også. Og så litt sånne sokker. Og så tenkte jeg at jeg tar med to pysjer. Og den her fin. Kjenn på den, den litt sånn rar. Og sånn rar. Det ikke du som skal ha den på deg, Gro! Jeg kan tenke bare at jeg synes han klødde. Nei, men han har jo brukt den før. Ja, greit. Da tar vi med den. Den her, ja. Den kan ta med. Og så tar vi med den her. Den inn. Og så... Veldig sånn... Trang I halsen. Ok. Finns jeg.
den. Og hun dame tenker at han kanskje kan dra i det her. Ja. Ja, han kan dra i det. Og så tar vi, er det et skift? Den er fin, ja. To skift, han trenger jo ikke mer enn det. Nei, også en bukse. Det kan han som ikke kommer til å ta stor plass, så det er liksom... Nei, det er... Så har jeg den her. Litt sånn med ull. Mm. Og den her. Mm. Og mer enn det trenger jo ikke han da. Ja, for det er ikke buksene det går utover som regel. Nei, pluss at det er jo... Litt sånn kort. Det er varmt i hytta liksom, så han trenger jo ikke å ha på seg masse klær inne. Nei, så da tar vi med det. Jeg har fått noe i posten i dag som egentlig er til Guro. Det var egentlig en bursdaggave, men jeg klarte ikke å være og gi det to. Vi fortsetter denne litt sånn interne spøken med meg og Guro og Chris Evans. Bare nå har vi slengt med Sebastian Stan. For heldig, som alltid så krangler ikke jeg og Guro over mannfolk. Og ja, jeg vet jeg er gift da. Ja da. Bare sånn at jeg har sagt. Men det er bare sånn haha morsomt. Så nå har Guro deksel med Sebastian Stan på. Det er fra Falcon and the Winter Soldier. Og det er et utrolig fint bilde av. Jeg tror det er vanskelig for han å få et dårlig bilde, men det er greit. Det er sant. Jeg tenkte jeg skulle vise dere to ting som jeg kjøpte. Hva er det den butikken het da? Den het et eller annet Home something. Ja, for vi var på det kjøpesenteret som ligger i Strømstad. Ja, det er jo, det er jo i Strømstad, men det er rett før du kjører inn til sentrum. Ja, det er rett ved liksom Eurocashen og sånne ting. Ja, så har du nå et kjøpesenter der det er Willys, så det er den matbutikken vi var på. Men i andre etasje der så lå det en... gigantisk sånn home butikk av noe slag, som hadde veldig mye fint. Og jeg kjøpte meg to ting. Til 20 kroner så kjøpte jeg meg en stor kopp. De hadde også tallerkener i samme og spiseboller, holdt jeg på å si. Men jeg kjøpte meg en stor kopp for å spise ut den. Så jeg skal bruke det her som suppebolle, eller grøtbolle, eller smoothie bowl, eller hva man kan ha oppi her. For jeg synes han var så utrolig fin, men det er... Altså, han er jo massiv. Jeg kan jo bade oppi her. Og så fant jeg igjen noe som passer singellivet da, vet du. En ildfast form. De hadde den i tre forskjellige farger, tror jeg. Det var grønn, rød og svart. Men grønn er jo yndlingsfargen min, så jeg kjøpte selvfølgelig grønn. Men for meg da, som er singel og innimellom lager bare mat til én, det er ikke alltid jeg lager mat sånn at jeg skal enten fryse den eller ha dagen etter, så... er jo denne størrelsen av ildfast form helt genial. Og så var den jo så utrolig søt. Vi har fått filmet en hel video og en del av en video, som vi måtte filme nå før vi dro av gårde. Så derfor er Guro fortsatt her. Men nå skal Guro ta turen hjemover, så vi fant jo det at da kunne vi like godt avslutte vloggen sammen. Jeg skal redigere vloggen i dag også, bare for at Guro skal få muligheten til å få vært litt sammen med Petter og... Man kan fortsatt pakke. Ja, og få gjort seg klar til ferie i morgen. Men tusen takk for i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag. Og så ses vi i morgen til hyttetur.